En potet! Ja! Ja, hallo! Du har kanskje hørt om Minecraft og brettspill. Det har vært for Sondre. Hei, jeg heter Sondre, og jeg vet hva Minecraft er. Meg og Sondre, siden vi var unge, har alltid spilt brettspill og spilt spill sammen. Det er jo grunnen for vi er bestevenner. I dag har vi Minecraft og brettspill mørtet sammen, siden vi begge liker begge delene. Så for at det ikke skal være noe spill, denne videoen er sponset av... Filmer nå. Når det står REC, ja. Så filmer den. Ok, det var litt tvil i min øyne. For det ikke skal være noe tvil, så er dette en sponset video av Ravensburg. Ravensburger. Det er det jeg bruker pushespill med. Ravensburger. Jeg sier Ravensburger. Ravensburger, for at vi skal teste spillet her, sånn at du blir klar over hvor gøy det er. Sånn og meg spilte en runde i sted, og syntes det var veldig artig. Så nå skal vi kjøre på med å spille Minecraft brettspill sammen. Men den som taper har skyldet den andre en blokk med diamonds på landsbyen. På landsbyen, og jeg har bare én blokk, så jeg har ikke lyst til å tape. Nå skal Ruben forklare spillet på 10 sekunder, kanskje. Her er spillerne våre. Her kan vi få tak i biomes og så videre. Her har vi våpen. Her har vi byggeblokker. For å få tak i biomes, så må du bygge hvis det er bygning på den. Og man får XP ferdig. Veldig bra. Det er også mobs i disse her, da. Ja, noen er mobs, noen er ikke. Ja. Så er det om å gjøre å være førstemann til å enten komme helt rundt og få 50 XP, eller den som har mest poeng når vi er ferdig. Vi valgte å ta førstemann til 50 XP, fordi da er det mye lettere å se hvem som vinner først. Fordi jeg har lyst til å redde diamanten. Let's go. Okay. Stel 6x4, hvem som starter. Ifølge spillet så sier det faktisk at den som fant diamonds sist i Minecraft skal begynne. Fuck, det er deg sikkert da, for jeg har ikke funnet diamonds på landsbyen på lenge. Ok, da er det meg. Det var sånn en av de første dagene, og da fant jeg diamonds. Ok, men da er det meg da. Hver runde skal man gjøre to ting. Så jeg begynner med å velge å bevege meg. Og når jeg beveger meg, så skjer det ting. Så kan du åpne sånne greiene. Ok. Her har vi Enderman, vi har Creeper, vi har to steingreier. Du velger å ta to blokker. Tar to blokker. Da har Sondre gjort to ting. Han har da beveget seg og altså åpnet seg hva som er rundt. Han har også tatt to blokker. Det, i starten så er det litt sånn, det er det man kommer til å gjøre. Her. Du er rød, du. Ok, men jeg velger å gjøre akkurat det samme. Man kan velge liksom, man kan gå maks to steg da. Så jeg går 1, 2, åpner opp. Sånn. Da kan jeg se nå at, det er panda. Jeg har lyst på panda. Ok, jeg har lyst på panda. Jeg driter om det er mye poeng eller ikke. Jeg har lyst på panda. Men da må jeg ha masse byggeblokker. Jeg må ha to stein og en wood. Ok, så jeg velger da én stein og én wood. Men jeg kan bare ta to ting. Er du fornøyd? Jeg er fornøyd. Jeg har lyst på panda. Panda, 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 panda. Så... Jeg prøver å zoome inn så mye. Fordi du er mye finere enn nærme. Nå skal du bare være zoome inn her, Sondre. Ok. Velkommen til Sondre. Sitt zoom... der ja. Jeg klarer ikke å fokusere engang, for det er så dårlig. Nei, takk for det, faktisk. Jeg beveger meg litt videre, faktisk. Ok, nå kan du se at det er bare våpnet og sånt. Det er Creeper. Åh! Ok, det er bra. For de som lurer, Golden Hoe, det gjør 2 damage, som du ser der sånn. Men det gjør 2 damage, og du får 2 XP hver gang du plukker den opp. Bonus XP. Ja, fordi du har noen greier her. Så alle, veldig mange korta, har liksom en sånn bonus-ting på seg. Så det lærer man jo etter hvert som man spiller det. Ja, altså. Vi er profesjonelle, så altså, jeg vet hva som er lurt å gjøre her nå. Ok, hva vil du gjøre? Du tar blokker. Jeg tar blokker. Det var litt sånn antiklimatisk. Ja, men jeg... jeg vil ha pandaen, så det betyr at jeg må ha en steinblokk til, for jeg har bare én stein, én wood. Og den koster 2 stein og én wood, som du ser der nede. Så jeg må ha én stein. Og jeg kan plukke en ting til, så da tar jeg en obsidian av, hvorfor ikke, kanskje jeg kan lage meg nede bort her. Og så tar jeg og casher inn, eller bygger da, jeg bygger. Jeg har nå bygd der sånn, jeg er veldig flink. Så nå har jeg fått pandaen, Hallgeir, og hvor vil jeg ha den? Jeg setter den opp i hjørnet her, jeg. Så for de som lurer også, så er det om å gjøre å samle biomesene sine sammen. Nå har Ruben 4 på rad, det blir bonuspoeng senere. Så nå har jeg lyst til å gjøre 3 ting, men det kan jeg ikke. Så da begynner jeg med 1 ting. Hvorfor er det opp ned sånn, det? Det er min beste vinkel. Ok, så der har vi den. Så tar jeg en golden bow, og så tar jeg flere bygningsblokker. Ok, så du tar 2 til av de. Ja, og da er det Ruben sin tur igjen. Jeg må ha med noen våpen nå. Og jeg tror at jeg får bra våpen her. Så jeg går 1, 2. Kebboom.
pickaxe gjør sånn at jeg kan velge en ekstra blokk hvis jeg får den når jeg fighter. Så spørsmålet er sånn, skal jeg ha sverd eller skal jeg ha en pickaxe? Jeg liker å bygge ting da. Det er en builder. Jeg må builder nå til fighter. Ok, jeg tar en pickaxe. Jeg kan da velge et våpen, jeg tar det våpen, legger det inn i våpenstacken min. Bare se på han, han er en bodybuilder. Oh. Du må legge på sånn der strekkeffekt sånn at du blir tjukkere. Ja. Gjør det på det kamera. Nå, nå blir du tjukk. Så jeg har nå spart opp byggematerialer. Den koster veldig mye. Den koster 4. 2 obsidian, 1 sand og 1 wood. Trust the system. Der begynte jeg med å bygge den. Målet mitt nå er jo selvfølgelig å bygge de to sammen. Så da begynner jeg med å sette den der. Se hva slags rommet blir du satt ut av. Veldig satt ut. Hvor høyt skal vi ta bordet? Der. Ganske høyt. Den der har jeg så sykt lyst på. Er det nederportal med en lama? Den er ganske fresh. Jeg begynner med å ta den bare som forsikringsskyld. Safe av meg. Safe av meg. Fuck. Tilfelle rummen går ned et nivå der nå. Ok, så jeg bruker den ene tingen min til å kjøpe meg noe. Da har jeg obsidian og jeg har wood. Da kjøper jeg den brua her. Jeg kobler den til... men det er ikke det samme som... De... Nei, de går ikke sammen uansett. Nei, så da kan jeg sette den hvor du vil. Der. Det er et par taktikker å tenke på her. Som for eksempel, du har hus i obsidian, så de burde du på en måte samle sammen. Eller når du har malerier, kan du samle de sammen. Eller for eksempel, hvis du har bru da, så burde du samle de sammen. Den andre tingen jeg gjør, er å velge to blokker. Og når jeg har valgt de to blokkene, så er første rad borte. Det betyr at nå skal vi telle poeng på A-tire, tier kan man si da. Ja. Spillet er delt i tre deler, A, B, C, basically. Når du tar fjerne første nivå her, så endrer du første. Så da skal du telle opp biomes. Nå skal vi telle opp biomes. Nå er vi ferdig med biomes. Ok, jeg har 5 biomes som er connectet sammen. Ja, jeg har 4. Så Ruben har wood. Så han får, han får 5 ganger 3. Så han får 5 ganger 3. Og jeg har stein, så jeg får 4 ganger 5. Så jeg får 20. Og jeg får 15. 15 poeng. Og så har jeg 20, så jeg er der nede. For jeg er bedre enn deg. Første runde, ja. Men... Da er det min tur. Ja, faen det. Nå kan vi holde på for alt det du må dele. Men jeg har fortsatt lyst på den her, for det er det maleriet jeg har lyst på, og samle de, ikke sant? Så jeg kan ta den nå, bare for å safe meg inn. Ta en obsidian og en stein. Så kjøpte jeg det huset her for det. Første bevegelse er å gå dit, så jeg får åpne den. Åhåhå! TNT! Hvis jeg plukker opp TNT-en, så betyr det at hvis jeg får den i fight, så kan jeg enten bruke masse greier, men da forsvinner den. Eller så trenger jeg ikke bruke den. Man velger å tenne på eller ikke. Jeg må nesten plukke opp en TNT. Oh yeah! Diasverd! Emma Pau! Da har du gjort to ting. Da har jeg gjort to ting. Ja, det var trist. Jeg hadde egentlig tenkt å ta den creeperen der, men jeg ser at den creeperen der gir meg ekstra poeng hvis jeg har steinbygninger. Jeg har hvertfall en av de. Så det lurer for meg å gå bort til den og fighte den etterpå. Så det jeg gjør da, en tingen er å ta en ny TNT, og så går jeg 1-2 blokker for å nærme meg den nye creeperen her. Fighting creeper. Så det første jeg gjør er å stokke mine fightingkort, eller chests av mine da. Dette har jeg alt jeg kan fighte med. Og så kan jeg legge ut 3 ting. Creeperen har 4 hjerter, jeg må slå det. 2 hjerter og en mining, så jeg kan bare sneaky ta med meg en stein mens jeg holder på. En potet! Ja! Ok, jeg må ha to hjerter. Nei! Jeg må ha potet igjen! Vet du hva det betyr? At du tappte. Må du da legge tilbake steinen? Må jeg det? Jeg vet ikke, må du? Hva synes du? Jeg synes det, men det er greit. Vet du hva? Jeg synes også det, egentlig. Jeg må legge tilbake steinen. Du kan ikke få premie uten å vinne. Nei, jeg kan ikke det. Alright. Så smekker jeg den inn her. Så nå har jeg 4 malerier sammen, og 2 obsidianhus. Før jeg skal bygge vekk, så skal vi fighte den creeperen en gang til. Let's go. Ok. Jeg har lyst på den. Never give up. Nei, jeg kan ikke gi opp nå. Potet! Ja! Potet! Der låter det ikke bra. Ok, en neste. Nå må du få TNT. Ok, få en TNT nå. Yes! Det eneste som er kjipe nå, da, det er at jeg ødelegger TNT-en min for å... Du bruker den opp. Jeg bruker den opp, så den er bam borte.
Men, men eller fikk drept en creeper da. Jeg steller meg her hos deg. Oh, er det party? Er det PvP nå da, eller? Nei, det er det. Skal vi prøve en PvP? Vi gjør det. Ja, skal vi prøve PvP? Vinneren! Vinneren av denne PvP'en får en ekstra turn. Altså, okay. En ekstra ting å gjøre. Ok, okay, greit. Stokk. Jeg må bare stokke. Altså, det er vanlige fight-regler her nå, ok? Vanlige fight-regler. Sånn du legger på. Første. Og to experience points. Og en hoe. Hvis jeg vinner. Ok. Ruben sin. Åh! Ok, 2-2. 2-2. Sondre. Potet! Yes! Sondre er en potet. Ok, ok. Kom igjen, Ruben, Ruben, potet, Ruben. Potet, potet. Ja! To hjerter til. To hjerter til. Ah, det er jo... Nei! Åh, ikke potet! Åh, jeg vant! Vent da, jeg må bare se hva neste jeg får. Og jeg får... En potet, men det var potet i trynet ditt. Det var da house rules, selvfølgelig. Okay. And the house always wins. Ja. Da beveger jeg meg, bort i hjørnet her. Og så trenger jeg da to stein, så jeg tar og plukker to stein. Så, ok, jeg skal kjøpe den her, så jeg bare gønner på med det. Ok, ja, sure. Ok, så nå er mitt mål å egentlig få dette gamet til å avsluttes. For da får du mest mulig XP. Ja. Men jeg skal jo selvfølgelig ha meg en bro. Koster fire ting. Jeg får den brua. Nei. Og jeg må sette den brua ved siden av en annen bru. Det er lurt. Jeg prøver å fighte den creeperen her. Ja. For da får jeg bonus på stein. Og jeg har fire stein. Let's go. To! Ok, halvveis. To. Ok, du skal fighte den. Du har to. Let's go. Ja, ferdig. Ferdig. I did it! Se! Da, og så får jeg fire experience points. Fuck deg. Så da er vi på 30. Tar jeg to stein. Og så tar jeg og kjøper den her. For neste runde så plukker jeg da de to siste der, og da må vi telle opp alle husa. Og da har jeg fire obsidian hus. Mye mer enn meg i hvert fall. Og det er 6 poeng per, så da er det game over. Setter den... Bare gjør noe, du! Setter den der, for det må faktisk være i sammenheng. Sure! Så, jeg blir klart å telle om straks, eller du vet? Nei, gjør noe da. Jeg kan gjøre to ting. Nei. Så bare for gøy, så skal jeg fighte den endermanen der. Og så tar jeg de to siste. Ok, er du klar for å ha det gøy, du vet? Ja, kom igjen. Fight da. Nå skal vi fighte. Jeg vet ikke om jeg har nok damage til å ta den. Taper du nå, så mister du 20 XP. Det gjør jeg ikke. Kom igjen. Potet! Oi, oi. Nå må jeg få bua. Det går uansett ikke. Fem. Det var faktisk nærme. 3, 4, 5, 6. Oh. Det var faktisk... Ja. Oh, da mister du all XP-en din. Nei! Oh, du er tilbake til null, Sondre. House rules. Okay. Hvis du ser på din her. Så her er du. Ja. Der ligger jeg. Ja. Også... Nei, du er tilbake på null nå, du. Nei. Ok, vent da. Hold den her. Jeg skal se om jeg bare plutselig finner noe i reglene om det. Det har vært så utrolig gøy. What if you die? Ok, hvor er fight the mob? House rules, sånn. Så da... Alright, Ruben. Da skal vi over på fase 2. Eller fase B. Da skal vi telle opp husa våre. Og skal vi se, du velger antakeligvis stein. Mm. Pluss den. Så har du 16. Så blir det 36. Så jeg vant over deg, for du har jo bare 34. Og så skal vi telle Sondre her. Nei. Så han har... Det er sammenhengen nå. 1, 2, 3. Amen. Så da er det 6 ganger 4. Kan du det mattestykket? 24. 24. Hva er 24 pluss 34? 58. Så da tar vi den her, så går vi hele veien langs XP-barn. Åh, der er Max! Det er 50! Så, hvem vant? Det var meg! Jeg er best, du får skylde meg en dia, og den skal jeg gå og kollekte her nå. Håper du har... Jeg håper du likte videoen. Jeg synes at spillet var veldig artig. Vi gjorde house rules med at man kan ta PvP og at vi gikk maks 50 poeng. Man kan selvfølgelig gå over og spille enda mer runder og da gjøre mer rett og slett. Men jeg synes det er mye gøyere å vinne, så derfor så vil jeg vinne. Det er ikke noe gøy å vinne. Nei, det er ikke noe. Nei, så da kom du godt ut av det da, for det er ikke noe gøy å vinne. Det er ikke noe gøy å tape. Jeg synes det var gøy å vinne, og jeg gleder meg til å gå og collecte den diamonden nå.